Ja vel, nå ser dere plakaten på den kuleste utstillingen som noen gang har vært i Kristiansand, Rock på Lerret. Med Ronnie Wood, Ringo Starr, Janis Joplin, Jimi Hendrix, Larry Norman og mange flere. Det i Kristiansand Kunstgalleri, Dronningens gate, og snart vil bildene ligge på avantgarde.no. Ringo Starrs egen clown, serigrafi, lavd i kun 50 eksemplarer. Good guy, også Ringo, som kunstneren. Vi går videre til The Doctor, som lavd av Ron Wood. Videre, Ron Woods B-stage. Videre til Out of Control, hvor Ron Wood har lavd Mick Jagger. Så har vi Janis Joplin. Scarecrow, og også en akt av Janis Joplin, og alle disse bildene med sertifikat at det ekte vare. På baksiden så ser man at det signert av Michael Joplin, hennes bror. Så har vi også noen lokale kunstnere, Therese Åsheim, fantastisk portrett av Johnny Cash, ja, og Marilyn Monroe. Videre, Dag Ringstad, tresnitt på Bob Dylan, Larry Norman, Elvis Presley, Stones, Beatles, lagd med knuste grammofonplater, Pink Floyd, Blackie Lawless, Janis Joplin, Jim Morrison, amerikanske poeten John Fay. Han død, men sjeldne. Så Kristin Blix, vokalist i Gods of Metropolis. Fire stykk som skal være Beatles. Yes. Så har vi Pixies, Frank Black. Vi har malt disse to. Over igjen til lokal kunstner Yukon med Bonham, Kings, Nick Cave og Bowie. Også en lokal kunstner, Moen, som har gjort The Hogs and Birthday Party. Videre rundt hjørnet så har vi noe så sjeldent som Larry Normans selvportrett, skisse til album cover, og teksten til 12 Good Men skrevet november 71 på det papiret han skrev på, og dette er ekte vare, dette finnes det kun ett av. Og utstillingen avslutter med Gypsy Eyes skrevet av Jimi Hendrix, trykt i 1000 eksemplarer, og et fantastisk maleri som er gjort av Jimi Hendrix, trykt opp etter hans død. Det signert av søstra. Det altså Rock på Lerret, Kristiansand Kunstgalleri, avantgarde.no. Ok, Yukon, nå vi ikke på atelieret. Nei, nå vi ikke på atelieret, nå vi på Kristiansand Kunstgalleri på åpning av Rock på Lerret, som utstillingen heter. Ok. Hvor der mye dyktige kunstnere, blant annet, vi har jo Ron Wood bilder og Jimi Hendrix og det, men jeg har jo med fire bilder. Ja. Vi kan jo begynne med Honey Cave, ja, som en collage, blandet med foto, meg ja, nøyd med den. Ja, riktig. Byen bakgrunnen der og avgrunnen mm. Og
så har David Bowie. Riktig. Som bra. Og så John Bonham avdød trommis i Led Zeppelin. Jeg må si, Jukan, jeg har aldri sett på deg som en sånn Led Zeppelin-fyr. Har du ikke det? Og så fant nei, du det? Ja. Nei, altså du vet, jeg har jo digget ACDC og sånt. Ja. Og Led Zeppelin hører meg i den gruppa der. Altså. Ja, riktig, ok. Så hvis det nytt for deg, men det sånn er det. Ok. Jeg har nesten begynt å bli jazz-interessert, så jeg har begynt på Miles Davis. Nei! Vi har en hver dag til arbeidet mitt. Det veldig inspirerende. Hold deg under heroin, så går det greit. Ja, det greit. Og nederste gruppe? Det Kings, fra 60-tallet. Okay. Ja. Så de har jo holdt på lenger enn det, men dette et 60-tallspill av Kings. Ja, riktig, ok. Det var de fleste kjent igjen det med en gang, fordi Ray Davis spesielt da, i midten der. Han liksom frontfiguren, så hadde Dave Davis med broren, så de... Det okay. Er jo solgt, ja. Og Bowie er solgt, og Bonham er solgt. Ok, kult. Men alle de fire her, de er nummerert fra 1 til 10, så det er 10 eksemplarer, så vi kan sendes opp til 10 eksemplarer. Ja vel, stille, ok. Så jeg har fått veldig god respons på, det vil jeg gjerne si om Nick Cave der. Ja. For jeg fikk jo kultiverstøtte da, og det har vi snakket om før, men når jeg fikk ut, så ble jeg automatisk medlem av noe som heter trafo.no, som er en side kultiver har. Mm. For alle kunstnerne som er involvert i systemet der. Ja. Og der kunne jeg legge ut bilder, og så titler, og så kommentere bildene mine, og en liten sånn under stikkord da. Ja, kult. Og jeg la ut, jeg tror jeg har lagt ut kanskje en 17-18 bilder, og så får jeg en mail med en gang noen har kommentert det. Ja, ja vel. Så går jeg inn og ser. Og når det gjelder det der Nikkei-bildet, så har jeg fått 38 kommentarer bare på 2 dager. Yes. Og lurte på når Using var åpen, og tida lenger var opp. Ja vel, kult. Og jeg fikk, jeg kan se liksom hvor mange besøk, det er litt det samme som YouTube, du ser hvor mange som har sett på det mange kommentarer. Ja. Og i løpet av de totalt sett, 60-70 kommentarer. Nei, jo, egentlig så er jo, det er ikke utenfor min, mitt område å gjøre akkurat sånne ting. For det at jeg har jo blandet inn collage. Mm. Men sånn som de fleste kjenner meg, så kjenner de meg mest som en sånn, du vet, de der svære bildene med masse forskjellige ting inni, yep. Som er noe helt annet. Mm. Så derfor så ble det jo noen som ikke, for en del av det er jo ren fotografikk. Yep. Så tok jeg ut de, og så plukket jeg ut de beste. Men selvfølgelig så har jeg jo Terje Moen som nabo også. Ja, ja, riktig. De har vi jo sett før, Børsdepart. Ja. Ja, så akkurat her så har atelier fått sin egen vegg. Her har vi faktisk fått vår egen vegg, ja. Mm. Det går greit, det passer greit i bloggen. Det går klart bra. Bloggen vår. Yes. Ja.